Gratulerer med 1. mai, kamerater. Vi er nå samlet her ved Lene Maries minnesmerke, og vi skal holde dagens tale. Dagens taler er Karen Sofie Bergsli, så da gir jeg ordet til deg. Vær så god. Kjære alle sammen. 22. juli 2011 er en vond dato for oss alle. Men helt klart vondest for dem som overlevde tragedien, dem som mistet livet, og dem som satt igjen med sorgen etter å ha mistet sine kjære. For det er nettopp det dette minnesmerket jeg står oppe nå representerer. Den er til minne for de totalt 77 menneskene som ble brutalt tatt fra oss. 69 stykk på Utøya og 8 i regjeringskvartalet. Ungdommer og voksne, familiemedlemmer som aldri kom hjem. De var barn og barnebarn, foreldre, søstre, brødre, ektefeller og kjærester. De var slektinger, venner, naboer og kollegaer. Og en av de livene var også Lene Maria Bergum fra Namsos. Etter den grusomme hendelsen, så er det beste vi kan gjøre er å huske og lære. Vi må tviholde den og aldri glemme hva som skjedde. Vi kan ikke la hatet som ble vist den dagen i 2011 sette sitt preg i fremtiden. Vi må bekjempe det med de verdiene vi står for i dag. Frihet, åpenhet, toleranse og ikke minst demokrati. Vi må hedre dem som fikk livene sine snudd opp ned med å gi dem et enda bedre samfunn bygget på våre felles verdier. Et demokratisk samfunn som ikke trykker andre ned på grunn av etnisitet, tro og sine meninger, men et demokratisk samfunn som løfter, inkluderer og tar vare på hverandre. Derfor vil jeg minne dere på hva en jente fra AUF sa i et intervju etter terrorangrepet. Om en mann kan vise så mye hat, tenk på hvor mye kjærlighet vi alle kan vise sammen. Jeg ønsker å avslutte med et dikt kalt for Etter 22. juli, som er skrevet av Frode Grytten. Etter at vi ble sprengt i filler, etter at fredagen fall ut av hendene på oss, etter at vi måtte lære oss norsk på ny, etter at sorgene strekte seg helt opp til håret, etter at dagene tok til å regne ned over oss, orda overlever en 9 mm glokk. Kjærleiken er kraftigere enn en 500 kilos bombe. Og helle hender er mektigere enn ladegrepet. Et lite kyss er viktigere enn 500 sider med hat. Et. Vi er så mye mer enn et jeg. Det kommer et nytt 22. juli. Det må jo det. Ferja skal frakte flere bankade i hjertet over. Telta skal bli slått opp på grønt gras. Morgonsola skal kysse øya vaken. Hei, hei. På tide å stå opp og endre verden. På vegne av 1. mai-komiteen så har jeg lyst til å legge roser på Lene Marias sitt minnested.